Hallo? Hei, Ellevil! Har du tid til et spørsmål fra meg nå? Selvfølgelig. Kom igjen da. Og vet du, kan du hjelpe meg, Daniel? For jeg har fått et veldig vanskelig spørsmål i postkassen min i dag. Kan du hjelpe meg å bare få det opp, så skal jeg lese det for deg. Ja, det gjør jeg gjerne. Det er et vanskelig spørsmål i dag også. Er det vanskelig i dag også? Ja. Hold opp, skal jeg lese. Er du klar? Jeg er klar. Hvorfor har vi Bibelen? Oi, men du, det er et veldig viktig spørsmål, eller vel? Noe av svaret på det er i hvert fall at Gud vil at vi skal bli kjent med ham. Derfor så har vi fått Bibelen der på en måte som et brev fra Gud til oss, så vi kan lese det om og om igjen. Men Daniel, var det Gud som skrev Bibelen? Nei, det gjorde han ikke. Han gjorde det sånn at han valgte ut noen mennesker som han fikk til å skrive for seg. Og så ga... Så smart! Ja, han var ganske smart. Han gjorde sånn at han ga dem noen tanker, sånn at det han ville skulle bli sagt, det var det som ble skrevet. Men det var veldig mange brev, bøker, samlet på én ting da. Bibelen består på en måte av to deler. Men ser man at den er delt inn i to? Nei, det gjør det egentlig ikke. Men hvis du kikker inn i, så vil du se at den første delen, som vi kaller det gamle testamentet, den er det 39 bøker i. Oi, mange. Ja, og det er på en måte alle de bøkene som handler om helt fra skapelsen, helt frem til Jesus blir født. Oi. Og så begynner det nye testamentet. Ja. Det er fra når Jesus blir født, på en måte. Og der er det 27 bøker. Hvor mange blir det til sammen? Det blir 66 bøker, heller. Oi, et helt bibliotek. Ja. Men de ble skrevet over ganske lang tid. Det tok jo 1500 år før de begynte å bli ferdig med å skrive den boka. Men du, hadde de datamaskiner, eller var det penn og blyant og papir, eller... Eller kanskje de skrev med bokstavkjeks? Nei, jeg tror de hadde dårlig med bokstavkjeks. De skrev noe på forskjellige ting. Det var noe som het papyrus. Det var noe de lagde av noen planter. Det kunne de skrive på. Og så er det noe som het pergament. Det var noe som var laget av dyreskinn. Dyreskinn? Det må ha vært rart å skrive på. Men jeg har faktisk skrevet på sofaen. Oi, var det greit? Men nok om det. Jeg har et spørsmål til deg, Daniel, som er på en måte fra en venninne. For hun prøver å lese i Bibelen, men så blir hun så trøtt og sliten. Når hun skal lese med den lille, lille skriften. Også sånn masse skrift. Har du noen gode tips til hvordan man kan faktisk lese den boken uten å bli alt for sliten? Vet du hva? Da foreslår jeg at du gir den vennen din, som ikke er deg, et tips. Mhm. Og det er å begynne i det vi kaller for evangeliene. Evangeliene. Det er de fire første bøkene i det nye testamentet. De fire bøkene, de handler om Jesus. Når Jesus ble født, når Jesus gjorde mirakler, og når Jesus etter hvert dør og står opp igjen fra døde. De bøkene er kjempefine. Og for eksempel begynner på i Markus sitt evangelium, Markus sin bok. Åh, men det var et godt svar til venninnen min. Da kommer hun sikkert til å lese mer. Men Daniel, jeg trenger bilder, jeg. Vet du hva? Når jeg begynte å lese Bibelen, da jeg var liten, da begynte jeg å lese Bibelen i tegneserier. Hå! Finnes det? Det finnes. Og vet du hva? Jeg har til og med en Bibel i tegneserier på kontoret mitt. Kan du se den? Oi, den er jo stor! Den er kjempe... Se, den er ganske tjukk. Ja! Og så er den... Har du lest hele? Jeg har lest hele. Jeg har lest den flere ganger. Du har fine bilder, da. Masse action. Og her er Bibelen ganske spennende, da. Ja, så du kan faktisk få masse bilder og bli kjent med Bibelen gjennom denne. Det finnes flere barnebibler også, og dette er en av dem. Kan jeg få den? Den kan du få.